Tusen takk for anledningen til å snakke til så mange som opptatt av dette som en svær utfordring for helseforetakene. Det spørsmål til meg. Hvordan det, og det? Og jeg har lyst til å si at vi som jobber i helseforetakene synes at dette en både veldig krevende, men også en inspirerende utfordring. Jeg skal si både litt om psykisk helse og om rus, og rus og psykisk helse. Jeg tror det viktigste ordene også, og kanskje særlig når vi jobber med rus og psykisk helsevern, kvalitet, medvirkning og også prioritering. Folkehelseperspektivet vi ikke veldig gode på å ta inn i spesialisthelsetjenesten. Jeg tror at samhandlingsreformen kommer til å gjøre det slik at alle sammen, både kommunehelsetjenesten og spesialisthelsetjenesten, må tenke på dette. Og jeg tror spesielt når det gjelder rus og psykisk helse, her har fagrådslederen vår, Guri Spillaug, bare satt en tentativ sirkel rundt alle som berørt av rusproblemer. Hvis vi hadde tatt med psykiske problemer i tillegg, så det ikke veldig mange på det bildet som ikke på et eller annet tidspunkt i livet blir berørt. Og jeg tror forrige taler, som var veldig morsom, spørs om jeg klarer å komme opp på de høydene, han understreket vel kanskje det aller viktigste, sånn som vi ser det også, nemlig tidlig intervensjon og det å være i forkant og ikke i etterkant. Og kanskje en ting til, at dette stort sett livslang behandling. Det ikke folk som blir friske kurert, men det dreier seg kanskje mest alt om mestring. Og det nok noe av utfordringen for spesialisthelsetjenesten, for vi har lurt oss selv til å tenke helbredelse i veldig mange år, enda vi innenfor alle områder egentlig nå jobber med mestring. For å holde motet oppe, har jeg lyst til å si, så det litt viktig også at vi fokuserer på at alt ikke trist og leit. Og kanskje særlig innen psykisk helsevern, så har jeg pleid å si at der har det skjedd en revolusjon. Det jo sånn at selv vi som sitter i salen eller her i dag, har antagelig vært innom en psykiatrisk institusjon en gang i vår tidlig ungdom, før en del av de nye medikamentene kom og så hvordan psykiatrien var. Så det ingen tvil om at det få områder innen somatikken, på tross av masse penger, masse utstyr, som kan måle seg egentlig med det som har skjedd innen psykisk helsevern. Så derfor har jeg tatt med dette fra Odd Ivar, som selvfølgelig vet at han brukes i mine foredrag. Når det gjelder rus derimot, så har vi litt vanskeligere med å få øye på de gjennomgående gode historiene. Så det litt vanskeligere å vite om vi gjør de riktige tingene. Men i hvert fall her ett av de, og jeg synes kanskje noe av det som det viktige understrekningen for meg og vi som jobber på RUF-et, der hvor vi klarer å gjenskape verdighet. Og dette et eksempel på det, fra bostedsløet til herre i eget hus, og så det kommunen som får honnør, men det hadde de ikke klart uten et godt samarbeid med spesialisthelsetjenesten. Så det to gode eksempler. Noe av det jeg oftest må faktisk fortsatt bruke tid på å si til lederne i spesialisthelsetjenesten, at når de roper på prioritering, så det en ting som helt sikkert, og det at de siste 8 årene, og egentlig mange år før det, så har Stortinget prioritert. Her det ikke noe tvil. Vi bedt om å flytte penger fra somatiske tjenester til psykisk helsevern og rus. Og da de 4 RUF-ene møtte kontroll- og konstitusjonskomiteen i Stortinget i går, så var det et av spørsmålene vi ble stilt. Har dere nå faktisk rustet opp psykisk helsevern og rus? Det mulig å måle det? Og sist vi hadde en gjennomgående nasjonal måling på dette i beregningsutvalget for spesialisthelsetjenesten nå i sommer, så viste det seg at det var ikke alle regionene som kunne påvise det, men noen av oss hadde klart det. Og det krever egentlig ganske svær omstilling, for det betyr i praksis at de som jobber på kirurgisk avdeling på Sykehus Østfold skal glede seg over at de for det første har klart å modernisere helsetjenesten på en slik måte at vi klarer å bruke mindre senger og mindre folk til å behandle kirurgiske lidelser for å kunne flytte pengene over til barne- og ungdomspsykiatri.
Og så skal vi da forvente at alle blir glade for det. Og jeg tror vi begynner å nærme oss det, at folk blir nå stolte av at for eksempel innen barne- og ungdomspsykiatri så har vi faktisk klart å vise gode resultater og ligger nå på det historisk laveste nivå når det gjelder ventetider, men fortsatt er det langt igjen. Men jeg har bare lyst til å si det, bare husk på det, dere som nå veldig opptatt av rus og psykisk helse. Dette ikke ekstra penger som kommer utover det som har kommet til opptrappingsplan. Det krever et samarbeid, også med de som jobber på somatisk side for å omprioritere ressursene. Men den beskjeden har vi fått, og det en hel ledelinje fra toppen og helt ut på avdelingen som må klare dette for at vi skal få det til. Og det var nå bare pengene, noe helt annet også de viktige målene på kvalitet og så videre. Når det gjelder psykisk helse, så vet vi mye. Der har vi hatt en opptrappingsplan som har vært siden 98, og vi har fått en vurdering av dette mange ganger. Vi vet hva som feil, og jeg skal komme litt tilbake til det etterpå. Hvorfor klarer vi da ikke likevel å få det til sånn som vi gjør? Og der tror jeg vi skal ha rådslag også på det, som Høie nevnte før i dag. Men vi vet altså veldig mye. Når det gjelder rus, så vet vi egentlig ganske lite. Det bare siden 2007 at vi fikk tall på ventetid, og det kan man kanskje si det så viktig. Ja, det faktisk det. Det ganske viktig å vite hvor stort kapasitetsbehov vi har, hvordan vi skal vurdere ressursene mellom helseforetakene i de forskjellige regionene innenfor hvert ROF. Dette helt nødvendige planleggingsverktøy, og likevel så har det også tatt tid. Først nå så har vi tall som vi begynner kanskje å kunne stole på, men når jeg møter Oslo kommune så har vi to forskjellige tallsett. Vi måler på forskjellig måte og bruker egentlig ganske mye tid bare på å bli enige om hva faktisk virkeligheten. Jeg helt enig med leder i helse- og sosialutvalget at hvis ikke samhandlingsreformen skulle hjelpe oss på rus og psykisk helse, da det i hvert fall noe galt med den reformen. Nå må vi benytte denne muligheten. Jeg tror det her vi kan se suksesshistoriene, og det har jeg også lyst til å si, for i hvert fall ikke å glemme det, at de som jobber innenfor rus og psykisk helse jo egentlig de som har gjort den aller største løftet i de siste årene. Og de veldig motiverte, og det vel da dere antagelig. Vi ser bare i Helse Sør-Øst at vi har klart å øke behandlingen med 6%. Det veldig få andre virksomheter, også sånn som man sier næringslivsindustrier, som klarer å gjøre det på ett år. Det skyldes selvfølgelig at man har fått penger, men det skyldes mest av alt at man faktisk også ser disse pasientene i øynene, selv om man kanskje ikke så god til å skrive disse fristene på riktig måte bestandig. Men jeg har bare lyst til å ta med det inn, for det skal ikke herske noe tvil om, at her har vi en gjeng med fantastisk motiverte medarbeidere som vil noe. Og de som har fått det til, i hvert fall i Helse Sør-Øst, det nettopp de som samhandler med kommunen, som klarer å se seg selv inn i et livslangs behandlingsforløp, til del styrt av pasienten gjennom virkemidler som individuell plan. Så vi har mange gode eksempler, og samhandlingsreformen kan knytte det sammen. Da Helse Sør-Øst ble til for snart 3 år siden, så ble vi bedt om å lage et svært omstillingsprogram. Vi fikk et veldig detaljert oppdrag fra statsråden. Der stod det ingenting om rus og psykisk helse, men der stod det mye om at vi skulle klare nå å omskape det vi hadde av ressurser til å kunne motta de nye utfordringene. En av de mest interessante foilene som jeg noen gang da har brukt, og som jeg da bruker hele tiden, det egentlig det bildet her. Fordi at folk i spesialisthelsetjenesten hadde ikke fulgt ut under huden at vi tilbød 10%, mens kommunehelsetjenesten 90% av den samlede helsetjenesten, mens ressursene, som dere vet, fordelt på en helt annen måte. Sånn at når nå Bjarne Håkon Hansen og for så vidt Høie også sier vi skal få mindre og mer, så tror ikke jeg at vi kommer til å yte mye motstand på det, bare det blir medvirkning og logisk det som foregår. Jeg tror man veldig klar for det. Det har jo tross alt skjedd ganske mye omstilling i spesialisthelsetjenesten, og vi ser at vi kommer aldri til å klare det hvis ikke kommunehelsetjenesten rustes opp, både ledelsesmessig, ressursmessig og ikke minst kompetansemessig. Så der tror jeg vi mer skal finne formen enn å møte motstand. Vi fikk et omstillingsprogram, jeg skal ikke bruke mye tid på det, men jeg har lyst til å si at vi bruker egentlig den samme teknikken for å prøve å skape bedringer innenfor rus og psykisk helse som vi gjør i hele helsetjenesten. Og for ikke
ikke å gå I den fella at det dreier seg om penger på annet vis enn at vi skal bruke hver eneste krone så godt som vi kan, så har vi også satt opp 6 målområder hvor ett av de selgere går på ressurser, men de første går på både pasienttilbud, ikke minst på forskning, og så på et punkt som jeg veldig stolt at vi har fått med, kunnskapshåndtering. Jeg har sagt det lite kunnskap på rus, for det faktisk lite oppsummert kunnskap, men vi skal I hvert fall bruke den kunnskapen som vi har, og det vil dere se straks at det gjør vi heller ikke. Det viktigste I omstillingsprogrammet I Helse Sør-Øst, og som egentlig en dramatisk premiss, selv om den helt åpenbar, og det at pasientens behov skal være førende. Når styret mitt spør meg, hva det som vanskeligst? Da regner de med å si at nå har vi fortsatt noe underskudd igjen, det blir veldig vanskelig, men det ikke det jeg sier. Jeg sier at det vanskeligste det faktisk å omskape tjenesten slik at det pasientens behov som førende. Og der har vi store utfordringer på rus, mye større enn på psykisk helsevern. Jeg synes på psykisk helsevern så har vi begynt å få det til. Vi har fått til en medvirkningsstruktur som jeg synes vi kan begynne å være litt stolt av. I hvert fall sier FFO og SAFO det. Mens på rus så har vi fortsatt en stor utfordring. Og medvirkning her helt nødvendig. Men det litt mer enn det. Vi også nødt til å overskue den måten spesialisthelsetjenesten organisert på, som I veldig stor grad gjenspeiler de 43 spesialitetene for leger. Og det må vi bare innse. Det ikke noe dom over det, og jeg skal jo vokte meg vel for å tro at vi vet svaret etter å ha hørt på forrige taler, men vi kan I hvert fall håpe at vi vet litt. Reell brukermedvirkning har jeg allerede sagt en del om. Vi kommer ikke til å få det til uten. Vårt brukerutvalg har fått styret vårt til å vedta 13 prinsipper for medvirkning, et hjelpemiddel. Men det holdningene som det viktigste. Vi trenger også gode faglige råd, som jeg har vært litt innom. Og vi tenker I Helse Sør-Øst, og det tror jeg gjelder alle 4 ROF-ene, at veldig mye av det grunnlaget som vi har lagt innenfor det å endre spesialisthelsetjenesten passer veldig godt med det som kommer I samhandlingsreformen. Vi har sagt at vi skal desentralisere alt vi kan, og bare sentralisere det vi må, og så at det meste av tjenesten skal man klart få der hvor man faktisk bor, eller I nærheten av der man bor. Og jeg har ikke møtt noen enda som sier at det ikke gjelder for psykisk helsevern og rus. Tvert imot, så jo egentlig dette modellen for psykisk helsevern også omsatt til rusomsorgen. Det vi har gjort og det var jeg veldig spent på om folk skulle forstå, vi har altså da samlet faktisk tjenestene I Helse Sør-Øst I mye større enheter enn det vi gjorde før. Da skulle jo noen tenke, nå lager de gigaforetak. Ja, det gjør vi kanskje. Men vi gjør faktisk det for å kunne desentralisere. Ved å klare å samle en del administrativ styrke, så klarer vi også å skape gode helsetjenester, tiltrekke oss folk, fagfolk, drive forskning og fagutvikling på en helt annen måte enn når det en og en som sitter på hver sin tue rundt omkring. Og mye av det vi har sett, særlig innenfor det desentraliserte for psykisk helsevern, mye fragmentering fortsatt. Så vi har sagt at vi gir en sykehusområde et tydelig ansvar, og det de som skal på en måte både også definere hva de trenger av tjenester fra private tjenesteytere. For I Helse Sør-Øst, bare for å ta rus, så bruker vi 1,8 milliarder på rus. Vi har økt rusbudsjettet med 120 millioner siden rusreformen, og omtrent halvparten av den ressursmengden bruker vi på private, så det veldig stort innslett av private, både I rus og psykisk helsevern. Og det vi egentlig bare glad for. Og vi som et ROF jo da nødt til å jobbe litt byråkratisk, men vi også nødt til å forstå hvordan vi kombinerer makrobildet med det som hverdagen til folk og til brukeren. Og da jobber vi sånn som man gjør da, samarbeidsavtaler, vi lager strategier, vi har et program som heter Helsedialog som mest av alt for å vise frem de gode eksemplene og mye, mye mer. Men det aller viktigste grepet vårt at vi vil da at et sykehusområde, for eksempel Østland, Østfold, Innlandet eller for den saks skyld Oslo, de skal ta ansvar for og ta kontroll over alle typer behandlingstiltak. De skal ha oversikt, de skal etter hvert vite hvor stor andel av befolkningen kommer til å trenge tjenester både nå og I fremtiden, og de skal ikke minst jobbe med pasientforløp, hvor det hele tjenesteapparatet sammen med kommunen ment til å gå inn. Dette utdanner vi folk til å gjøre, for universitetet og høyskoler har ikke enda tatt opp ballen, tatt opp hansken heter det kanskje, så vi jobber med det også for å dyktiggjøre folk inn I det bildet.
Vi har etablert fagråd. Fagrådene våre, de ledes av fagfolk, og brukere deltar i de. Og dette tror vi kanskje kan komme til å hjelpe oss, ikke fordi vi skal lage nasjonale strategier, men tvert imot, vi skal ta de nasjonale strategiene og gjøre de forståelige. For det ganske oppsiktsvekkende hvis man begynner å se på alle disse områdene, hvor mye som skrevet gjennom år. Altså jeg har hatt noen ganger moro å måle i centimeter, og nå sist så var det habilitering, som ikke noen av de feltene vi snakker om nå, så da blir ingen støtt. Men altså det var nesten en meter med papirer. Og når jeg spurte fagrådslederen, vil du at vi skal lage en regional strategi for rus, så sa han, vær så snill og ikke gjør det, kan dere ikke heller finne ut hva dere skal gjøre? Kan dere ikke heller si til tjenesten hva som de viktige tingene å gjøre, at vi kan fellesskap finne ut av det? Og det tror jeg kanskje litt mindre papir, litt mer handling. Vi har satset tungt på forskning i Helse Sør-Øst. Vi bruker 3% av budsjettet, 1,4 milliarder til forskning, og vi gjør det ikke ved å øremerke, som mange ønsker seg, men vi lærer opp folk til å komme med gode søknader. Og derfor så gleder det oss veldig nå at dere ser at bare de midlene som vi delte ut i år, som 110 millioner kroner, så kom det opp da en god del prosjekter på rus og psykisk helsevern, og selv om det et godt stykke igjen, så det omtrent fra null til veldig mye. Og vi ser på psykisk helse nå at vi klarer å øke artikkelproduksjonen, for det sånn man måler det her da, med 10%. Og det veldig bra, og det helt nødvendig. Fordi, og dette store tall, og min mistanke at det enda dårligere stell innenfor de områdene som dere jobber i. Generelt så det altså 30-45% av pasientene som ikke får den behandlingen, eller de får behandling som ikke vitenskapelig dokumentert. Og fra mitt ståsted så blir jeg egentlig mer og mer rystet over hvor ulik behandling vi egentlig gir. Og alle syns at de gjør en god jobb. Alle har lest artikler, alle utdannet, og alle har blitt enige der hvor de om at sånn gjør vi det her. Men resultatet for en mor med et barn med angst som bor i Halden, eller som bor i Lillestrøm, eller som bor i Flekkefjord, ofte tre helt forskjellige både behandlingstilbud, forløp og måten man blir ivaretatt på. Og vi vet til og med at, og det kanskje litt mindre innenfor rus og psykisk helse, men hvem vet at så mye som 20-25% unødvendig, eller til og med kan være skadelig. Og dette på en måte ting som vi vet, og vi vet samtidig at vi lever av kunnskap. Det jo det som vår egentlige ressurs, og vi burde være snublende nær å få til en del av dette. Så hva trengs? Jo, det trengs faktisk å systematisere kunnskap. Vi har, selv om jeg har sagt det lite forskning på rus og psykisk helse sammenlignet med andre ting, så har vi en eksponentiell utvikling i kunnskap hvert eneste år. Det altså rett til himmels. Og jeg selv gynekolog, og bare innenfor mitt fagfelt, hvis jeg skulle med hånden på hjertet si jeg var oppdatert, så ville jeg måtte bruke adskillig mye mer enn døgnets time på å gjøre det. Jeg altså avhengig av at noen hjelper til med å oppsummere og finne ut hva som beste praksis. Og dette tror jeg det heldigvis blitt en erkjennelse av, fordi det vi ser, at vi klarer ikke å omsette kunnskap til praksis. Det går uendelig lang tid. Det går fortest hvis det et heftig legemiddel som et firma kan markedsføre, eller hvis det et fantastisk spennende apparat, hvis det finnes et sånn ny CT, og den kan gi noen behandlingsendring, da får vi det til. Men hvis det sånne litt mer medmenneskelige behandlingsformer, så det ganske vanskelig. For eksempel urinveisinfeksjoner vanskelig å standardisere, enda vi har det alle sammen. Bare som et eksempel. Og her har vi begynt, så nå har vi fått prioriteringsveiledere, og den første vi fikk inn i rus, det var ganske mye diskusjon. Jeg sitter og ser ned på Aslak Syse her. Det klart at vi har et rettighetsstyrt helsevesen, og når vi begynner å standardisere, så kommer dette bli satt på spissen. Jeg synes vi bare skal tåle å diskutere dette åpent. For alternativet egentlig at dere som sitter her, samt alle de andre tusenvis av menneskene som jobber i sektoren, de gjør sine prioriteringer, og summen av de ikke nødvendigvis det beste. For det jo et tankekors hvorfor menn på 50 med meniskskader både kan bli rettmessig sure og kommer ofte til på 2-4-6 ukers varsel til helsetjenesten, mens barn og voksne med psykiske lidelser, de må vente opp til et år. Det klart det ingen ond sjel eller en slem administrerende direktør i et ROF som har funnet på det. Det summen av våre prioriteringer, så derfor så må vi altså ta grep og styre.
Det var nevnt før i dag også individuell plan. Vi har drevet et intenst opplæringsarbeid, fordi brukerutvalget vårt og alle de vi har hatt, de har sagt at dette er faktisk det viktigste virkemidlet for å få til samhandling og medvirkning for den enkelte pasient. Og da er det jo underlig hvor vanskelig det er å få det til. Jeg tror nå at vi har hatt en rundt 1500 folk inne på diverse konferanser gjennom år, og det begynner å bevege seg litt. Vi måler dessverre dette veldig lite også, så vi vet det egentlig bare innen barnehabilitering og enkelte områder. Men de som bruker det aktivt, de kan alle fortelle, både brukerne og faktisk både kommunehelsetjenesten og spesialisthelsetjenesten rundt den pasienten, at dette er nyttig. Så dette tror vi er vesentlig å få til videre, og at vi er nødt til på samme tid å kunne standardisere og gi noe forutsigbarhet på bruk av tjenesten, samtidig som vi individualiserer rundt rettighetsperspektivet og inn mot en plan. Ministeren har sagt at tjenesten i neste år skal øke med 1,3%, altså vi skal yte 1,3% mer behandling til neste år, det har vi fått penger for. I Helse Sør-Øst så har vi funnet ut, etter å ha gjort behovsanalyser hos oss, at vi må stille mye skarpere krav til rus og psykisk helsevern, og det er kanskje litt liten skrift her, men bare på rus så ser dere at vi mener at vi er nødt til å øke også 5% neste år. Det er ganske fascinerende det som har skjedd nå innen rus. Vi har hatt en enorm tilstrømning. Altså, bare i fjor så hadde vi 19% økning i henvisning. Dette er litt av det samme bildet som vi så på barne- og ungdomspsykiatri for noen år siden. Det var nesten ingen tilsøkning, nesten ingen tjeneste som ble tilbudt. Så begynte, det er min forklaring, tjenesten å bli bedre og mer synlig. Da kom stormen. Sånn at det at vi nå får en økning i tjenesten, det velger i hvert fall jeg på de beste dagene å tenke, det er fordi at vi faktisk har fått noe å tilby. Fastlegen og brukeren tror at nå er det vits i å komme. Det trodde de ikke før. Men det er klart, akkurat i den fasen vi er nå, så er det veldig tungt, fordi det er tøft når det kommer fristbruddstatistikker, det er tøft når man ser disse økningene, man vet at hvert sånt tall er et individ, og vi ønsker jo da å få opp opptrappingen så fort som mulig, og så støter vi da på både til dels ressursproblemer, det er egentlig ikke mest det, men det er det å få tjenesteapparatet til å bygges ut raskt nok, at vi også kan si at det er kvalitet det vi tilbyr. For det er ikke bare å kjøpe plasser. Det er ikke bare å si at nå skal det komme 100 til. Det synes jeg blir for enkelt, og derfor så har jeg begynt å si at når vi skal snakke om disse tingene, så må vi kanskje snakke om det på den vanskelige måten som det er. Det nytter ikke bare å slå hverandre i hodet med enkeltstående tall, og dette tror jeg dere vet veldig godt, som da ofte, sikkert, blir avkrevd å gi disse tallene som dere synes gir et fryktelig smalt bilde av virkeligheten. Sånn at det må vi hjelpe hverandre med, men som eier så har vi gitt skarpe krav til alle helseforetakene våre om økning. Til slutt noen refleksjoner, og de kunne jeg brukt mest tid på, men jeg følte at jeg hadde lyst til å si litt om hvordan vi jobbet. Men jeg skal ta frem noe som jeg synes er mer og mer et tankekors. Nå har jeg allerede sagt at innenfor psykisk helsevern så vet vi veldig mye. Vi føler at vi har begynt å få mer kontroll, og så viste jeg styret mitt dette bildet her, som er en av tilsynsrapportene som fylkeslegene gir oss hvert år, eller helsetilsynet. Det er en av veldig, veldig mange, og det er en av 11 tilsyn. I tillegg kommer riksrevisjon, konsernrevisjoner og så videre. Og så er det sånn, hva skjer når vi ser det bildet der? Jeg har vært styreleder i noen foretak. Når man får påpakning fra brandtilsynet, da blir et styre veldig nervøst, fordi da kan det jo bli brand. Da må vi finne penger til det. Og så kommer vi til sånne bilder som det, og det er veldig mye tekst, men jeg har likevel lyst til å si det. Det som helsetilsynet fant når de undersøkte 28 av 75 av landets DPS, det var det at i over halvparten av tilfellene så var håndteringen av henvisningen ikke i overensstemmelse med lovkravene. De sa at om lag halvparten av DPS-ene sikret ikke forsvarlig utredning og behandling. Altså om lag halvparten. De sa at det manglet styring og oppfølging fra ledelsens side, og de sa at de fant grunn til bekymring. Jeg tror kanskje noe av problemet er at vi viser disse bildene veldig ofte, og det er mange av dem, og så blir vi på en måte litt vant til det. Så det jeg har begynt å spørre meg selv, oss selv og sektoren om, har vi fått en veldig høy risikoterskel her? Altså, aksepterer vi dette? Nå fløy jeg akkurat hit fra Oslo.
Men hvis jeg hadde liksom bare mer enn halvparten av gangene ikke kommet på det fly eller ta NSB, der risikoterskelen ganske lav. Og da det ikke sånn at vi kan si at regjeringen feil, statsråden feil, ROF-en feil, og så videre. Poenget at vi faktisk helt nødt til å gå til oss selv. Veldig mye av dette her, det må lukkes, disse avvikene må lukkes, og det må egentlig kanskje skje en liten holdningsendring. Så det grunn til å spørre seg, kvaliteten god nok? Disse punktene her, det den nasjonale kvalitetsstrategien. Så det veldig fint at vi har det i Norge. Og hvis den brukes aktiv, som vi har begynt å gjøre, og som jeg håper hver av dere gjør også, så gir det god anledning til å tenke litt annerledes. For det første spørsmålet, tjenesten virkningsfull, gir det helsegevinst? Nei, det vet vi ikke. På rus så vet vi ikke det. Vi vet ikke om de 1,8 milliardene som brukes i Helse Sør-Øst egentlig blir brukt på riktig måte, eller om de gir helsegevinst. Vi har mange indikasjoner på at vi faktisk ikke gjør det. Fordi at det en viss sånn form for, vi har masse institusjoner, det shopping, det ikke noe logikk i hvordan man gjør det, man kommer inn her, der, det legges ikke noe behandlingsforløp, og vi vet egentlig ikke. Vi har noen målinger på avbrud av behandling, men egentlig vet vi ikke. Og hva egentlig måleren på behandlingen her? Det fravær av rus, eller det mestring av dagliglivets liv og en opplevelse av verdighet? Ikke engang det vi helt sikre på. Det trygt og sikkert? Nei, det kan vi ikke helt sikkert si, og vi vet i hvert fall ikke det gjennomgående. Det veldig få steder man måler det. Det ikke det første tallet som kommer opp. Vi vet derimot at 10-20% av alle pasienter utsettes for feil og mangler i helsesektoren. Men vi vet ikke helt på psykisk helsevern og rus. Vi vet mindre der, tror jeg, enn på somatikken. Det samordnet og preget av kontinuitet? Nei, men vi gjør så godt vi kan. Involveres brukerne? Ja, i økende grad, men ikke godt nok. Utnyttes ressursene? Et veldig stort spørsmål. Og når styret mitt har utfordret meg hvor mye penger trenger vi mer på rus, så har jeg sagt at jeg veldig usikker. Jeg lurer faktisk på om vi kanskje nødt til å finne ut litt mer nå av hva det pengene brukes til før vi bare fortsetter å bruke penger. For sånn dere kjenner til på psykisk helsevern, på tross av opptrappingsplanen og ekstra midler, så har ikke foretakene fullt ut klart å bruke pengene heller. Så dette, tenker jeg, utfordringer som vi må tåle å stå i. Og hvis ikke vi stiller de spørsmålene, men venter på at noen andre skal gjøre det, da synes jeg ikke vi gjør jobben vår. Ja, jeg har vært litt innom det. Skal bare si litt, bare for å ha en sånn 2-3 små dilemmaer, det rett før jeg må avslutte, tenker jeg. Når vi jobber med dette, så må vi tåle å stå i diskusjon. Og dette her var en rapport som kom fra fagrådet vårt. Og da ble det masse oppslag. Rustilbud slaktes i ny rapport. Korttidsbehandling, all langtidsbehandling ut. Her tenker man bare penger og gjør det billigste, og så videre og så videre. Ja, vi må stå i de diskusjonene. Og så må vi kanskje be de som kan dette her bedre enn oss å finne ut av hva vet vi egentlig om dette. Og for eksempel det tema, hvor mye langtid, så mye korttid, et veldig viktig diskusjonstema. Der fant kunnskapssenteret at basert på det man finner av kunnskap, så kan man rett og slett ikke gi oss et faglig råd. Da kan man ikke gi oss et faglig råd. Og hva gjør vi da? Da må vi selvfølgelig systematisere og strukturere, og kanskje betyr dette enda litt mer dokumentasjon og rapportering som mange ikke liker. Men hvis vi ikke gjør det, så vet vi jo jammen ikke heller hva vi gjør. Så det bare sånt ett konkret eksempel. Hvis vi ikke tar dette alvorlig, at vi har mangel på faktisk kompetanse, hva gjør vi da? Hva det vi gir av tjenester hvis vi aksepterer at enkelt eller at tjenesten kanskje bare består av leger, eller bare av sosionomer, eller ingen av delene? Hva det vi kan si om likeverdig tilbud? Så jeg tenker at jeg villig til å ta et ansvar, og jeg tror dere villig til å ta et ansvar, men jeg tror faktisk at for at vi kan ta det ansvaret sammen, så vi også nødt til å gjøre noen mer gjennomgående og strukturerte grep. Og da skal jeg da, de to siste alvorlige forholdene i hvert fall, det da oppsummering av fagrådet vårt på psykisk helse. De har da masse kunnskap, masse oppsummeringer, masse evalueringer. Og da var det veldig spennende å høre hva syns de at et ROF skal gjøre nå. Og de sier en ting som de mener det viktigste av alt. Dere må gå på lederne.
Vi har allerede et program i psykisk helsevern, lederutviklingsprogram, og vi lekte litt med tanken, og nå får du ta dette som humor, på at det skal hete «Du behøver ikke være leder hvis du ikke har lyst». For vi opplevde at det var mange som var på en måte nominert, og det å være leder er jo noe helt annet enn bare å legge vaktplaner. Det er bare blitt mer og mer som ligger til det. Så vi, når vi ser utover hva som er gode og dårlige DPS og så videre sånn, så er det veldig vanskelig å si hva det egentlig er, men det er i hvert fall lederen. Mer kunnskap, det tror jeg har vært innom veldig mye. Mer data, ja, vi slipper ikke unna rapportering. Jeg underviser til medisinstudenter en gang i året, og de sier, kan ikke du være så snill, og så la oss slippe, og så skrive så mye. Vi vil gjerne snakke med pasientene. Og da må jeg si til dem at dere har to jobber. Det ene er også å snakke med pasientene og gjøre det dere har lært, og det andre er å bruke den samme kunnskapen til å forbedre. Da må vi systematisere. Og så må vi, og det er en jobb som jeg mer enn gjerne tar, sikre økonomiske rammer og motiverer somatikken til fortsette å drive omprioritering til psykisk helse og rus. Men da må vi skjønne at det er det vi, skjer, det vi gjør. På rus så sa fagrådet, her er det fortsatt for lite kapasitet, men ikke tro at dere vet hvilken som skal bygges ut. Dere må skille mye mer på avgiftning, poliklinikk og så videre. Jobb med kvalitet. Jobb med et differensiert tilbud og prøv å få folk til å forstå at 9 av 10 er faktisk alkoholikere og ikke sprøytenarkomane. Det var et oppdrag jeg fikk. Det vet dere, men det er mange steder de ikke vet det. Og se på hvordan det skal organiseres. Bli en leiende organisasjon, det ville Lars Hansen sagt. Få med de ansatte, og så lytt til pasienten, som antagelig også innenfor rus og psykisk helse, forhåpentligvis, blir mer krevende i årene som kommer. Tusen takk for at jeg fikk lov å...